jeg skjønner det. Paragraf 26 er utdypet i det som kalles byggesaksforskriften. Det er mange forskrifter til plan- og byggesloven. En av de heter byggesaksforskriften. Den er en sånn kjerneforskrift. Og disse unntakene er... Og der stender det sånn at unntak fra krav i plan- og byggesloven for visse tiltak som behandles etter andre lover. Og da er det på tiltak som er nevnt nedenifra, og da kan vi gå ned og hente deg. Det som er relevant her, det er anlegg for produksjon av elektrisk energi. Ikke sant? Og så er den videre utdypet et steg ned. Bygninger eller bygningstekniske installasjoner. Er du ikke med? Tiltakene som er unntatt etter 26 er bygninger eller bygningstekniske installasjoner i tilknytning til anlegg som nevnt i første ledd bokstav A, B og C. Her var det C en svar til deg. Anlegg for produksjon av elektrisk energi som er litt annet produksjon. Ser du ikke sammenhengen? Den er mange som snubler og ikke teker. Men altså, da er vi begrenset. Det er bygning og bygningstekniske installasjoner. Ser du ikke, søker du om eiendomsendring der. Nei, jeg ikke. Ser du ikke terrenginngrep? Nei, ikke heller. Hvordan i all videste verden kan det da ha seg at sesjonssjefen i NVE sier at dette er det søknadsfritak for? Uten å ha tolkningsansvar for loven. Rett før de skal behandle de bystyrer i det hele tatt. Men det er ikke første gang. Hvordan kan det ha seg? Det er jo ikke så veldig tung juss å sette seg inn i. Jeg skulle jo tro at når selv meg greier, så er det noen 100 saksbehandlere i dette landet som burde ha forutsetning for å se det, altså. Og i alle fall når du kommer opp på juristnivå, og NVE har skrevet riktig i sin egen rettleder fra 2016, og det også sto i NVE sin rettleder fra 2011, til utbygger. Da sto det riktig, mener du? Det sto riktig. Litt upresist, men det sto det. Og så sier seksjonssjefen rett. Jeg må si at jeg håper den kommer i en rettssal. Det er sånn det er. Her er det helt enkelt sånn at hvis det hadde vært unntatt, så er det kun dispen som er kravet. Når ikke det er unntatt, så må også eiendomsendring omsøkes. Og jeg vil være streng og si at det er jo ingen tvil om at et anleggstiltak, terrenginngrep, etter dette også skal omsøkes. Og så kan en si at når det som er innenfor et konsesjonsområde, så vil jeg kanskje være litt mer mykere i tilnærming. Det som er utenfor, det er jo ingen tvil. Det vi ser er jo at dette unntaket brukes også utenfor det området som NVE er bemyndiget til å forvalte. Og da begynner vi drøyt. Det er skjedd gang på gang. Her kan du ikke også... Jeg må ta den med det samme. Du ser at dette her jobber mye med nå. Men hvis vi gjenger nå på Haramsøya, etter det jeg fortalte ikke nå, det eksemplifiserer det så godt. Der er jo statlig arealplan. Alle barriere er passert. Tiltaket, er det det som blir avklart i statlig arealplan? Eller er det endret?
endret som alle andre tiltak? Det er radikalt endret. Er da planen eller tiltaket i strid med? Nei, i samme plan. Kan tiltak da lovlig gjennomføres? Og så kan du legge merke til en detalj til. Tre atomipunktene ble flyttet, hvis jeg ikke husker feil, Eivind. Ja. Er det søkt dispensasjon til det? Er det søkt eiendomsendring? Det er ikke det. Det er sånne helt krystallklare brudd på plan- og bygningsloven. Og det er dit jeg gjerne vil forkutte det, fordi at, som du ikke las innledningsvis, da er det en offentlig plikt til ulovlig helseavtale. Hvorfor i det holeste skal det være du og meg som jobber helsa av oss for at den norsk forvaltning skal følge norsk lov? Det er helt ikke for det. Var det det som er brukt i rettssaken? Var det de tingene blitt brukt i rettssaken nå? Jeg jobbet i to dager for å få de to advokatene til å ta det. Energiloven trumfer plan- og bygningsloven. Var det alt de hadde i huet? Ja. Jeg måtte ha hatt det i uke. Den sitter så fast i den. Det er jo den jeg møter i stortingssalen. Jeg snakker med stortingspolitiker. Det kan ikke være sant, det du sier. Og det som er så nylig da, det er at gang på gang nå, for hvert svar vi får ut fra en statsforvalter, for hvert svar vi får ut fra advokatkontoret Thomsen, eller Vikeborg Reig, eller Simonsen Tokt, så er det jo gull verd. Det er gull verd, altså. De dokumentene tar jeg vare på som det viktigste jeg har. Det er slakt. Det er så utrolig viktig, så det danner et kjempegodt fundament for oss nå, for å følge opp i forhold til juridiske, tunge miljø i Norge. Men når du sier det er offentlig plikt for ulovlighetsoppfølging, ja. Så gjør vi ingenting om de taper, altså vi gjør noe om de taper, men det er jo likevel andre ting å ta dem på som kan stoppe det i ettertid. Ja. I forhold til det rettssaken, så er det det. Ja. Det er, denne her er faktisk ikke vært prøvd. Jeg prøvde også å få den inn på Vardøy. Ja. Men det er en sånn lang... Det skjedde så mye i den tiden der som vi heldigvis har lagt bak oss. Så noe lulig, ja. Hvorfor er det bruker på Haramsøya i retten da, når de ikke bruker dere? De er en god sak. Ja, altså, jeg er nervøs. Men de er en spennende sak, fordi at de bruker kontradiksjonsprinsippet. Det vi snakket om i sted, i forhold til brudd på din rett som innbygger til å si ifra, til å kunne klage, ikke sant? Og de bruker energilovens formål. Altså at dette ikke gir mening utifra at vi har forsyningssikkerhet i dette landet. Og da gir ikke energiloven hjemmel til på en måte et fritt arealmarked, uavgrenset, utifra en kommersiell tildeling, hvor faktisk kraft går til eksport. Har han så en statlig plan fra 2009 eller noe? Ja. Jeg tror det var 2009. Det kan andre bedre enn meg. Men, det er det. Ja. Ja. Men da helt det klart. Kapittel 26 er ikke, altså dette med eiendomsendringer, er ikke unntatt fra søknadsplikt. Og jeg mener at bygninger eller bygningstekniske installasjoner er heller ikke terrenginngrep. Og hvis jeg har rett i det, så er ikke det heller unntatt. Det er ordlyden, for å si det sånn. Og det er ikke noe i forarbeiderne som skulle tilsi noe annet. Og logikken ligger hos oss, og det er det viktigste. Logikken, lovlogikken, ligger tindrende klart hos oss. Som jeg sa, det er ikke hjemmel i energiloven til å behandle søknad om eiendomsendring. Ingen bestemmelse. Det er ikke noen myndighet
som er gitt i etter norsk lov til å gjøre det. Altså, det er som god dag med en økseskaft, altså.